Ness, en podcast fra iNyheter. Hjertelig velkommen til Muhammed Usman Rana, forfatter, samfunnsdebattant og leder av tankesmien Wasima, var det det? Wasila. Riktig. Ikke sant? Det var tre sekunder siden så spurte jeg om det, men jeg glemte det allerede. Men jeg tenkte, Muhammed, du kan jo presentere deg litt selv, for du har jo engasjert deg i debatten fra en litt sånn sjelden fløy, vil jeg si. Som en slags konservativ muslim. Mm. Så din reise inn i den rollen, det kan du kanskje fortelle litt om? Altså jeg vil si at jeg har nesten siden barndommen, vil jeg si, vært opptatt av konservatisme som fenomen. Og ikke nødvendigvis innenfor islam, men også innenfor islam. Men jeg husker da jeg som liten, jeg var jo en politisk nerd, og er det fortsatt, og satt og så på amerikanske presidentdebatter, så følte jeg at jeg alltid likte de republikanske bedre. Fordi de snakket om liksom, familieverdier, de snakket om moral, etikk. Så det var alltid noe som tiltok meg ved det, og jeg syntes det var noe fint ved det. Og da husker jeg spesielt debattene da George W. Bush ble president. I 2001. Hvor gammel var du da? Da var jeg 16 år. Ja. Så det var, da var jeg veldig interessert. Jeg så alle debattene, det var veldig interessant. Og jeg visste at George W. Bush, han var en riktig mann, tenkte jeg da. Fordi at han var opptatt av, ikke sant, dette med å bevare det fine samfunnet, tradisjoner, og ikke endre samfunnet for raskt. Sånn sett har jeg sikkert vært konservativ av legning helt siden barndommen. Og så har det vært dette med hvorfor jeg er opptatt av å snakke om konservatisme innenfor islam, er fordi jeg har opplevd at konservatismen i islam har blitt kapret av radikale krefter. For eksempel de som er veldig bokstavtro. De vil jeg si egentlig er ganske reformistiske. For det kom en bevegelse, ikke sant, for et par hundre år siden som ville endre islam, ville reformere islam fra en mer tradisjonsbundet tolkningstradisjon til en mer bokstavtro religion. Da er det salafi du tenker på da? Ja. Ja. Salafi-bevegelsen, noen kaller det Wahhabi-bevegelsen. Og det var noe godt ved den bevegelsen også, ikke sant? De ville endre, og, ikke sant? Litt sånn som protestantene ville gjøre, ikke sant? Martin Luther ville gjøre. De ville at man teksten skulle... Teksten alene. Det var litt i samme ånd. Men ikke sant, det har avfødet noen ganger mer radikale miljøer. Da. Når man leser de hellige tekstene på en veldig bokstavtro måte, så kan det avføde radikalisme og politisk radikalisme. Og det har vi jo sett tendenser til, ikke sant, blant både vestlige og østlige muslimer. Så derfor var jeg opptatt av å ta tilbake dette begrepet islamsk konservatisme. Og da mener jeg denne gamle konservatismen som var opptatt av å tolke seg frem til hvordan man skal leve. At man skulle ha en tolkningsbasert tilnærming til de hellige tekstene, ikke en bokstavtro. Og det er jo en tradisjon både innenfor Shia og Sunni-islam som strekker seg helt tilbake til profetens tid. Det ga opphav til ulike såkalte lovskoler, det ga meningsmangfold, man diskuterte seg frem, man tenkte på konteksten. Man tenkte ikke bare på hva som sto eksplisitt, man tenkte på, ikke sant, hvilken kontekst lever vi, hvilket samfunn lever vi. Og det mener jeg er viktig å ta med seg, ikke minst for norske muslimer, for vestlige muslimer, slik at man klarer å sette religionen i en norsk, moderne sammenheng. Og så husker jeg også når jeg slaktet jo boka di, Norsk Islam, så det er jo veldig sporty av deg å stille opp her. Men da husker jeg at du var også veldig åndelig orientert. For jeg pleier å, eller kanskje en fordel med islam, da, hvis jeg skal si det, er at islam er mer, altså hvis du tror, så går du moskeen og du prøver å være en god muslim. Mm. Mens dette protestantiske begrepet om at du skal tro, en sånn veldig betoning av trosopplevelsen, den føler jeg at man ikke har. Men hos deg så føler jeg også at det er en sånn, at du har en sterk åndelig dimensjon i
i troen din nå. Det er kjempeviktig. Denne dualiteten som du er inne på. Ikke sant? Vi tror jo på som muslimer, og jeg tror også katolikker vil si seg enig i det, at man kan gjerne prøve å tro alene, men hvis man ikke handler etter troen, så vil troen etter hvert bli utvannet. Det vil si troen vil bli svakere. Så vi tror veldig sterkt på at handlinger er med på å opprettholde troen. Og så er det denne åndelige dimensjonen innenfor islam da. Noen snakker om sufisme, noen snakker om spiritualitet. Den mener jeg er veldig vesentlig. Som de bokstavtro på en måte var med på å underminere. De mente at de som praktiserte åndelighet eller sufisme, drev med politisme, ikke sant? At de tilba profeten og hans familie. Så jeg mener at den åndelige dimensjonen er veldig viktig, fordi den også ikke minst er med på å redusere aggresjon, ikke sant? Fordi at man tenker at det er dette livet er ikke alt, ikke sant? Og at man skal prøve å være den beste versjonen av seg selv. Og da må man gå til kamp mot sitt eget ego, mot instinkter, mot sinnet sitt, mot aggresjonen sin. Så jeg mener det er også en viktig del da, av det å være en holistisk, helhetlig, god muslim. Så denne åndelige dimensjonen er ekstremt vesentlig. Og der har vi en lang tradisjon innenfor det jeg igjen vil kalle islams konservatisme. Så mitt mål har vært å måtte løsrive det å være konservativ troende fra det å være radikal og politisk ekstrem. Fordi at jeg vil si at de som er veldig opptatt av politisk islam, da, hvis jeg skal bruke sånt begrep, og som er enda mer radikale, de er veldig opptatt av å bygge et paradis på denne jorden. Ikke sant? De vil drive med statsdannelse, ha en såkalt islamsk stat. De er en slags revolusjonære. Revolusjonære, ja. Altså de vil skape et paradis på denne jorden. Litt sånn som kommunistene, fascistene, ikke sant? Mens den tradisjonen jeg kom fra er mer opptatt av at paradis kommer etter dette livet. Ikke sant? Så her må man være mer pragmatisk og ikke tro at man skal klare å lage en perfekt utopi. Så, og vil du si at den, for jeg tenker at at det islam du presenterer nå da, er jo et ganske annerledes enn det altså det islamister vil si da, er jo gjerne at de sier at det finnes bare én islam, det er ikke flere forskjellige islam, Koranen er Allahs ord, evige og uskapte. Det kan ikke et menneske endre. Det tror alle muslimer vil være enige i. At Allahs, altså at Koranen er Allahs ord. Det er uendret. Det kan ikke endres. Og det er den perfekte boken. Det tror jeg er et minstekrav da, for å være muslim. Så der er det ikke rom for å diskutere. Men hvorfor så vil de, fordi at det er noe av ikke sant, selve prinsippet i islam, da, at Koranen er Guds ord direkte, formidlet gjennom engelen Gabriel til profeten Mohammed, og så viderebrakt til menneskene. Men det som da skiller de bokstavtro fra de som er tradisjonsbundne, og de jeg kaller konservative, er at de konservative muslimene, de vil være opptatt av å kontekstualisere de hellige tekstene. De vil være opptatt av å kontekstualisere profeten Mohammeds liv, eller de andre profetenes liv. Mens de mer bokstavtro vil si at vi må tilbake til 500-600-tallet og leve og forstå på samme måte. Så det er der det er på en måte skille går. Da. Men det jeg synes er interessant er at jeg tror at en del også i Vesten har begynt å forstå denne forskjellen. At det finnes ulike typer religiøse muslimer, og det er en stor forskjell på det å være en politisert muslim og det å være en konservativt troende muslim. Fordi at jeg og en del av mine religiøse lærere, vi mener jo at hvis man blir for opptatt av politikk på en eller annen måte og vil politisere religionen, så kan det være med på å underminere eller redusere spiritualiteten. For da man blir for opptatt av statsdannelse, ditt og datt, ikke sant? At det på en måte flytter fokuset bort fra
forholdet ditt til Gud. Og det ser man jo i land som har prøvd å ha en sånn veldig ovenfra og ned religiøsitet. Du ser i et land som Iran, ikke sant, der man har på en måte prøvd å prakke islam på en del av menneskene fra toppen og ned. Det gjør at det er jo på en måte, altså, resultatet av det ser vi blant en del iranere i Norge, ikke sant? De er jo ikke så veldig glad i islam. Ja, jeg føler at iranere er sånn, de er delt veldig i to, at det er sånne regimetro iranere og folk som heier hver gang regimet får en rakett mot seg. Helt klart. Og det er vel det Saudi-Arabia også på en måte prøver å gå litt bort fra nå, da, ikke sant? Med den moderne utviklingen, at de på en måte prøver å lempe litt på den strenge statlige religiøsiteten. Så jeg tror at også religiøsiteten vil tjene på at man politiserer religionen i mindre grad. Ja, at det er ikke ordentlig religion hvis den kommer via staten. Helt korrekt. Og så tenker jeg, når jeg har kritisert islam, da, så har jeg alltid tenkt at Muhammed var jo en religiøs leder, men han var også en profet, men han var også, ja, i hvert fall for da tilhengerne, men han var også en politisk leder og en statsdanner. Mm. At den første statsdannelsen på den arabiske halvøya var Muhammed. Mm. Sånn at dette problemet her føler jeg er en sånn rød tråd gjennom islams historie. Det kan man si. Så er det også greit å se på denne første staten som ble dannet da, i Medina. En del muslimer peker på at den Medina-staten da, var jo på en måte ganske, hvis man skal bruke et moderne begrep da, og det er ikke alltid rettferdiggjort, men la meg bruke det for å være litt tabloid, den var ganske sekulær. Det vil si at der var det en enighet om at alle minoriteter også skulle få lov til å praktisere religionen. Staten skulle ha ett felles forsvar, og der var det blant annet noen jødiske stammer også med. Så den Medina-konstitusjonen, da, som det er kjent som, den var jo på mange måter en ganske åpen og hadde preg av sekularitet parallelt med det religiøse. Men dette med at profeter har vært politiske ledere, det er jo ikke bare enestående når det gjelder profeten Mohammed, ikke sant? Profeten Moses var jo også på en måte det. Så det er jo ikke bare han, men det er jo også andre profeter som var det. Og så er det viktig, ikke sant, at det har vært, i islams historie har det vært ulike tradisjoner om hvor religiøs staten har vært. Det er en bok som nylig er skrevet av en ortodoks troende amerikansk muslim. Han heter Sherman Jackson. Den heter The Islamic Secular. Og i den boken prøver Sherman Jackson nettopp å vise at det alltid har vært en sekulær tradisjon som har eksistert parallelt med det religiøse innenfor islams historie, da, når det gjelder islamske stater. Så er det klart, det har vært noen stater som har vært mer undertrykkende enn andre. Men hva hvis vi bruker det osmanske riket som et eksempel, da? De var jo ganske åpne, ikke sant? De hadde jo blant annet mange jøder som var høyt oppe i den politiske ledelsen. De inviterte jøder til å komme til det osmanske riket da de ble forfulgt i Europa. De lot både shiaer og sunnier ha sine egne måter å bestemme hvordan de skulle leve på. Så det var ikke en veldig sentralisert, sterk, religiøs styrende makt som prøvde å tvinge religionen over på menneskene. Jeg synes at Iran er et fascinerende eksempel for meg, for der har du et eldgammelt kulturfolk, et av de eldste vi har. Stolt sivilisasjon, fantastisk historie på alle mulige måter. Og så minner det meg, Iran minner meg mye om Tyskland, at det kommer en, da jeg leste mye om det her, det begynner å bli en stund siden, så du får korrigere meg, men da husker jeg at tradisjonell shia-islam var jo egentlig ganske uinteressert i politikk, i det jeg leste da, utifra at man venter på at den imamen, 12. imamen skal komme tilbake, han befinner seg i okkultasjon, og så lenge han ikke har kommet tilbake, så er verden ufullkommen, og vi må bare prøve å leve så godt vi kan. Og så kommer da Khomeini med egentlig en ny tolkning av at
nei, vi skal dele en slags islamistisk vekkelse da. Mm. En revolusjonær bølge. Mm. Og så gjennomfører de da en revolusjon eller et kupp. Mm. Og som da blir galere og galere, og, hvor jeg føler at det er men det kan vi snakke om senere, men jeg tenker at Iran er på en måte et bevis på hvordan det kan bli med et sånt fundamentalistisk, og da sier jeg fundamentalistisk som brett da, virus kan infiltrere en kultur, slik nazismen infiltrerte Tyskland, slik maoismen gikk berserk i Kina, og slik hva tenker du om det? Altså, jeg tror nok absolutt ikke at Iran er like farlige eller de politiske lederne der er like gale som Nazi-Tyskland var. Jeg tror jo at man kan snu litt på det og se på hva som førte til at Khomeini kom til makten og den islamske revolusjonen i 1979. Jeg tror at når man begynner å undertrykke folks dype tro på noe, så vil du etter hvert få en motreaksjon. Og du vet jo ikke at den iranske kongen, Shahen, ja. Han prøvde å undertrykke religion. Ikke sant? Han forbød religiøs praksis. Og i tillegg var jo han innsatt av Vesten. Ikke sant? CIA innrømmet jo etter noen tiår at det var de som sammen med britene veltet Mossadegh, som var en veldig populær leder. Men han ville nasjonalisere oljen, ikke sant? Det kan vi ikke ha noe av. Hæ? Det kan vi ikke ha noe av. Det ville ikke brite noe av, og så fikk de kanskje snakket de sammen. La oss velte hele regimet, og så dytter vi inn Shahen, som skal høre på oss. Og så prøvde man å undertrykke religion. Så jeg tror at hvis man undertrykker folk da, uansett hvilket fortegn, så vil det komme motreaksjon. Så jeg tror veldig på at folks utvikling bør være organisk. Bare se det som skjedde i Afghanistan, ikke sant? Man prøvde jo i over 2 tiår og måtte, nå skal vi få kvinnerettigheter og frihet og demokrati til Afghanistan. Og hvem sitter med makten i dag? Taliban. Så jeg tror at en del fenomener må komme organisk, og en del fenomener fungerer godt i Vesten, fungerer dårlig et annet sted. Så her bør man være, også fra et vestlig ståsted, tror jeg man bør være mye mer pragmatisk og ikke så ideologisk drevet. Og så er det, jeg tenker jo det er en ting som er litt morsom, og det er jo litt denne misjonerende holdningen vi kan ha i Vesten da. Mm. At for eksempel da, at våre rettigheter er best. Mm. Og da burde man, altså hva er det som gjør at du ikke vil bli en norsk liberalist da? Eller hedonist, for ja, å si det altså, sånn. Altså, jeg har jo blitt veldig interessert i dette med hva er det norske. Jeg husker for rundt 2008-2009 så var det en eller annen som skrev en kommentar om Hadia Tajik, som vel var kulturminister. Ikke Jon Hustad? Ikke min kulturminister? Ikke skrev han det. Ikke min kulturminister? Jeg tror det er sant det. Og Jon Hustad, han var for øvrig en veldig interessant tenker. Han har jo gått bort fra oss, så en veldig interessant tenker som hadde mange interessante diskusjoner med, og som jeg respekterte. Men det avfødde en debatt om hva er det å være norsk. Og da husker jeg at det var liksom, noen mente at det å være norsk, nei, da må du støtte opp om likestilling og demokrati og FNs menneskerettigheter, punktum. Og så kan du gjøre hva du vil. Ikke sant? Så husker jeg har jo hatt en del interessante samtaler med Tormur Isaksen, som er jo en av de få yngre konservative, ekte konservative i Norge igjen i dag. Og etter han er det vel ingen igjen i partiet Høyre, tror jeg. Dessverre. Ja, mamma til faramann, kanskje? Hæ? Nei, men... Eller vi har å si han er... Ja, det kan vi komme inn på. Hva ja. Mener man med konservatisme? men han var jo da inne på at det må være... Torbjørn pleide å si at det må være noe mer. Og en del av den Minerva kretsen, som mente at det må være noe mer, det må være noe særegent norsk. Og da forstod jeg det ikke helt. Men jeg har fått mye mer forståelse for det gradvis. Og jeg kan forstå hvorfor en del såkalte hvite etniske nordmenn
syns at mye av det gamle Norge gått tapt, ikke sant? Og da tror jeg ikke de bare sikter til at det kommet folk med mørkere hud inn til Norge. Jeg tror de snakker om kultur, og at ikke sant, språk endrer seg, kulturen endrer seg. Men jeg tror at det å bare skylde på islam og innvandrerne er feil. At det er de som måtte har ødelagt norsk kultur og norske verdier. Fordi da går vi igjen tilbake til, hva er norske verdier? Jeg synes alt for ofte at særlig en del på venstresiden, og ikke minst en del borgerlige også, såkalt borgerlige, som reduserer det å være norsk til en sånn, det jeg ganske flåste kaller, sånn VEF-liberalisme. Ikke sant? Hva kalte du det? World Economic Forum-liberalisme. Sånn, Davos. Ikke sant? En veldig internasjonalisert, homogenisert kultur. Ikke sant? En sånn, der det norske har mistet særegenhet. Ikke sant? Norsk historie er ikke så viktig. Norske språk er ikke så viktig. En gammel norsk religion som kristendommen ikke er så viktig. Så jeg føler meg heller ikke helt vel med den, den veldig, hva skal jeg si, liberalistiske definisjonen. Og der tror jeg vi ser en motreaksjon nå i Norge. Det har jo vært en sånn, Norsk Monitor har jo gjort sånn holdningsundersøkelse som de gjør. Og der ser de jo en konservativ bølge. Minerva hadde jo en interessant podcast om det nylig. I tillegg så ser vi at mange menn ønsker å stemme på Trump, ikke sant? Okay, 47% av unge menn. Ville du stemme på Trump? Ja, det har... dette tar vi opp valgkvelden i USA. Altså, jeg er ikke like kritisk til Trump som mange andre i Norge er. Det er ikke, altså, det er klart han er jo... For du hadde jo en veldig... vi krangler jo litt eller innimellom på Twitter, men da hadde du en veldig morsom en hvor jeg støttet deg, for det var i dette med rusfeltet. Ja. For der kom jo du inn som en konservativ stemme, hvor alle andre sier at stakkars rusmisbrukere som ikke, eller rusbrukere, de er jo veldig klare på at man ikke skal kalle det misbrukere. Ikke sant, ikke sant. Som har det fælt, og så sa du personlig ansvar, og du sa det til Ola Svenneby, lederen for Unge Høyre. Ja. Og det var, ja. Ikke sant? Og det var viktig for meg, fordi at ja, helt klart, det er synd på rusbrukere, eller rusmisbrukere, hva man skal kalle dem. Det er synd på dem, de trenger behandling. Men jeg tror at man skal si til mennesker at alle har et personlig ansvar. Ikke sant? Ja, det er vanskelig å komme seg ut av rus. Det er veldig mye biokjemi, det vet jeg som har en medisinsk utdannelse. Men det er viktig å snakke om personlig ansvar. Og hvordan mektige krefter i samfunnet omtaler rus. Ikke sant? Jeg synes det har blitt alt for mye positiv omtale av rus. Nesten en sånn glorifisering, at nei, dette må avkriminaliseres. Og jeg er redd for det signalet det sender ut til mange unge. Og det handler ikke bare om at jeg er muslim, men jeg er også en far, ikke sant? Så det angår oss alle, da. Og der kommer vel noe alle religioner har til felles, tenker jeg. At, ja. Jeg kommer vel ikke på en eneste religion, bortsett fra kanskje noen sekulære, da, som sier at du ikke har personlig ansvar. Riktig. Religion er veldig opptatt av personlig ansvar. Og igjen at Gud skal tilgi deg, men du må prøve. Du må prøve hvis du feiler. Og han tilgir deg jo bare hvis, altså det går ikke an å bløffe. Nei, du må altså prøve. Men du kan falle, men du må reise deg opp og prøve igjen. Så jeg ser jo at det er en, hva skal jeg si, en litt sånn konservativ bølge også blant menn. Jeg har en personlig trener, en ung norsk etisk hvit mann fra Oslo. Han pleier å fortelle meg at ja, han kan finne på å høre på Andrew Tate og Jordan Peterson, ikke sant? Altså jeg er ikke noen tilhenger av Andrew Tate, men poenget er at jeg tror at veldig mange utenfor selve Grünerløkka-området og kanskje sentrale Oslo er opptatt av en del ting som også religiøst er opptatt av. Men ser du litt på deg selv som en... Jeg tenker jo, hvis man skal være konservativ i Norge i dag, så er det jo fort gjort at man blir, at mange konservative er pessimister. Ja. At det går liksom nedover med Vesten. Tradisjonelle verdier er borte. Vi får ikke nok barn.
Ja, men det er jo reelt. Ja, ja, ja. Det er jo, altså, ja, alt er... Altså, vestlig sivilisasjonen står jo for fall, men altså, det fødes jo ikke nok barn. Så det er, ja, så, ja. Så jeg tror det er reelt. Og jeg ser jo, ikke sant, hvis du snakker om, ikke sant, nå, ikke sant, muslimer får jo veldig ofte høre at sant, nei, dere er stokkonservative, gammeldags og så videre, og at det er i strid med vestlige verdier. Og så sier jeg, se på hvem som vant valget i Italia, Giorgia Meloni. Ikke sant? Opptatt av familieverdier. Har innskrenket en del sånn, surrogati, at man bare kan kjøpe seg et barn et eller annet sted. Ikke sant? Hun fremmer gamle, tradisjonelle familieverdier. Se hvem som ble den nye lederen for de konservative i England. Ikke sant? Hun er verdikonservativ og stolt av det. Snakker om familien. Ikke sant? Se også til, okay, man kan jo si at det kanskje er Østeuropa, men ikke sant? Det er i alle fall en del av EU, Polen og Ungarn. Ikke sant? De blir jo mobbet i deler av Vesten. Ikke sant? I land som Norge og Danmark så blir jo de mobbet. Ikke sant? De er jo så teite. Ikke sant? De driver og snakker om familie og kultur og sånt. Men det er jo en bevegelse. Og jeg synes jo Morgenbladet skrev noe veldig interessant, og jeg har vært opptatt av de filosofene lenge, disse katolske tenkerne i USA, som snakker om postliberalisme. Ikke sant? Jeg har lest en del om dem. Han heter jo Patrick Deneen, han er en av dem. Adrian Vermeule, som jeg har hatt en del samtale med, faktisk. Mm. En de her blir jo trukket frem litt som ideologene til yes. Trump. Ja. Eller i bevegelsen. De har det, ja. I alle fall til J.D. Vance. Og jeg synes det, som har konvertert til katolisismen. Helt riktig. Jeg synes det, altså de tenkerne, hvem var det som introduserte meg til dem? Det var konservative muslimer i USA. De sa, les dem, de er interessante. Og dette var, nå snakker jeg sånn 5-6 år siden. Er det ikke lov å være vestlig og samtidig støtte for eksempel Adrian Vermeule? Er det ikke lov å være vestlig lenger og støtte Giorgia Meloni? Er det ikke lov å være vestlig lenger og forstå hvorfor Polen og Ungarn har den politikken på en del områder som de har? Altså, føler du også her at du står for en islamsk konservatisme da? Som kan revitalisere Vesten? Er det litt sånn du ser på deg selv også? Altså, hvis du skal tenke på det sånn? Jeg hadde Ola Elgvin her, jeg vet ikke om du hørte den samtalen. Det var veldig godt. Og han sa jo det at alle konservative sånne incels burde egentlig konvertere. For da kunne de... Finnes det en muslimsk kone? Da ville de få seg muslimsk kone på 1, 2, 3. Ikke sant. Ja, altså, jeg tror jo, hvis vi går litt tilbake til historien, så har jo... muslimene historisk da, i middelalderen revitalisert en del av europeisk kultur. Det er jo noen historikere som mener at det har du sikkert lest om, men man kan være uenig i det eller enig i det, men de var med på en måte gjeninnføre en del klassiske verk da, som er europeiske, for eksempel greske filosofer, som ble oversatt, som var glemt i Europa, ikke sant, i middelalderen, men som ble oversatt til arabisk og tilbakeført til Europa. Så det er jo mange historikere, også vestlige, som mener at liksom, Charles Burnett, David Levering Lewis, at islam hadde en avgjørende rolle for å få Europa ut av middelalderen og inn i opplysningstiden. Så jeg tror at kulturer kan påvirke hverandre. Jeg tror at deler av Vesten, og særlig Vesteuropa, i en alt for stor grad har gått inn i en hedonistisk felle, ikke sant? Der individualismen har blitt helt grensesprengende. Og har gjort at man ikke, sant, ikke klarer å opprettholde sivilisasjonen engang, ikke sant? Bare se i Norge, i bygden Norge, man har ikke nok leger, man har ikke nok sykepleiere, man har ikke nok, ikke sant, man har ikke nok barn, og man gjør seg jo... Alt man fryktet at 68-generasjonen ville ødelegge, det har, ja, det har de gjort. Selvsagt har de gjort det. Det er grunn til pessimisme, men jeg tror at man kan lære av andre kulturer. Og jeg så interessant nok at Erdogan var jo ute og roste Meloni. De har jo et veldig fint forhold. Han sa, dette er bra. Stå opp for familieverdier i Europa. Så jeg tror ikke på... Og så kan man være... Man skal ikke elske hverandre alltid, ikke sant? Ikke sant? Jeg tror ikke på at Europa nødvendigvis må ha åpne grenser. Ikke sant? Jeg forstår at alle land må ha sine grenser. Ikke sant? Jeg tenker at selv om en eller annen statsleder er motstander av innvandring, trenger ikke det bety at han hater islam, eller at han hater muslimer. La oss ta det sånn begrepet islamofobi. Ja. Når mener du at
altså jeg vil jo si at etter, etter Anders Behring Breivik da, ja. Så er det vanskelig å hevde at det ikke finnes islamofobi. Ja, ikke sant? Ja. Så jeg hører jo til de innvandringskritiske nordmennene som sier at begrepet har sin definitivt en plass og en behov. Men når mener du at man blir islamofob? Altså når kan, hvor går grensen? Altså, jeg er mer tilhenger av begrepet muslimhat, fordi da er man mer ute på individnivå, at man hater muslimer, eller at man generaliserer en folkegruppe. Så er det klart at islamofobi defineres også ofte som det. Men så er det en del sånn, på høyresiden sier, nei, betyr det at jeg har en fobi mot islam? Altså, det er jo ikke det det betyr. Men det er lett å, det er lett å misbruke islamofobi fra begge sider, da. Det vil si, noen muslimer kan kanskje si at islamofobi er sterk kritikk av islam. Det tror jeg egentlig ikke noen muslimer mener. Men, du tror ikke de mener det? Jeg tror at muslimer takler veldig bra kritikk av islam. De er med på debattene. Det går jo en islamdebatt nesten hver dag. Og det har den gjort nå, ikke sant, med Abid Raja, ikke sant? Ja. Og muslimer deltar jo i den. La oss ta Raja, for han er jo sånn, nå er ikke Raja her, nei. Men hvis du hører på Raja, så er du hjertelig velkommen til å vi snakker litt om det likevel, gitt hvor offentlig han er. Ja. Men han tenker han er jo en sånn person som har gått nesten en sånn 180 grader. Ja, på mange fronter. På mange fronter. Ja. Og nå blitt høres egentlig ut som en god gammeldags norsk islamkritiker fra 2005. Jeg vil si han minner om Hege Storhaug mest. Ja. Islamkritiker er jo ganske et mildt begrep. Ja, men han er liksom, han er blitt den norsk-pakistanske Hege Storhaug, da. Ja, det er kanskje en presis beskrivelse. Hvordan oppfatter du den reisen? Altså, jeg leste jo Hege Storhaugs 11. landeplage, om islam, for jeg skulle skrive en kommentar om den i Aftenposten. Og jeg synes jo at formen til Rajas siste bok er ganske lik. Ja, for der, Storhaug sin tese der, det er en sånn, du har, liksom, du har Medina-islam, som er søt og, søt og fin og tolerant. Eller omvendt da, tror jeg hun mener. Mekka-islam. Ja, Mekka-islam, når Muhammed var en minoritet, riktig. Så var det surt. Nei, da var det søtt og fint. Ja, riktig. Og så kommer Medina-islam, som da er i ansiktet til islam nå. Så hvis vi skal anlegge på deg nå da, så er du liksom her. Du er Mekka-muslimen, minoriteten. Men når du kommer i flertall, Da skal stakkars Nesta. Nei, det vil ikke skje. Det vil ikke skje. Sånn rent islamologisk da, så er ortodox islam sier at man skal se på totaliteten, det holistiske, ikke sant? Så man kan ikke bare trekke ut noen vers og bare tolke dem slik man vil. Og da begynner man å tolke islam sånn som Al-Qaida eller ISIS gjør. Ja. Så det blir helt feil. Men over til Raja. Så tenker jeg at de generaliseringene han driver med da, de er veldig farlige. Når det er sagt, hvis du skulle gi en sånn lite sammendrag av hva mener du Raja sier, uten å vurdere det, bare en sånn... Altså, han sier jo at Europa kan bli spist opp av muslimer. At Europa kan miste sin egen art. Han snakker ikke om hva Europa er, egentlig. Han definerer ikke Europa. Han definerer ikke europeiske verdier. Han definerer ikke norske verdier, men han mener at islam truer disse. Og implicit han definerer vestlige verdier som en slags hedonistisk liberalisme, da, ikke sant? Der individualismen er det enestående og det viktigste. Og så er det veldig mye sammenblanding av, ikke sant? Selvsagt er det problematisk at det en del europeiske storbyer er en veldig høy andel av minoriteter, ikke sant? Enig. Og det er kriminalitet, det er utfordringer, det ser vi alle. Vi ser det i Sverige, vi ser det noen steder i Frankrike utenfor Paris. Men at det automatisk skal kobles opp mot islam, det skjønner ikke jeg. For islam er jo en religion som er opptatt av orden, som er opptatt av at man skal oppføre seg ordentlig,
som er motstander av kriminalitet, som er motstander av drap, motstander av rus, motstander av selvrus, motstander av selvalkohol. Interessant nok, jeg i min egen boks intervjuet en amerikansk konvertitt, som er teolog, eller var teolog da ved Zaytuna College i California. Han heter Yahya Rhodes, en veldig interessant mann, veldig spirituell mann. Han sa til meg at... Han hadde, du hadde besøkt ham, hadde du ikke det? Det var helt, han du var på en riktig, reise med... Riktig. Ja, ja. Så han sa til meg at han stolt går med en sånn islamsk lue ute i offentligheten i California. Hvorfor? Fordi han var stolt av å være muslim, fordi at han sa, jeg som muslim, jeg drikker ikke, jeg er snill mot de eldre, jeg begår ikke kriminalitet, jeg ødelegger ikke ting, jeg forsøker å følge loven. Så det at man skal koble alt sånn negativt, kriminelt, hærverk, ungdommer som raner andre, at det skal kobles opp mot islam. Men så vil man da ja, si at veldig ser, mange av dem kommer fra islamske land. Ja, men det er en logisk felle, ja. Ikke sant? Det er en logisk felle, ikke sant? Det er det eneste som er fellesnevneren, så skal man si at det blir jo, i en sånn ren logisk debatt vil jo man ha strøket, ikke sant? Hvis man skal peke på en sånn faktor som er felles for en del. Så det er kort fortalt det Raja skriver om. Det jeg på en måte kritiserer der da, er jo ene, hvordan definerer man frihet? Og det er over til en større diskusjon, ikke sant, i samfunnet. Det tror jeg vil ha ganske mye til felles med europeiske konservative også, ikke sant? Ikke sant? Hva er frihet? Er frihet det samme som å følge dine instinkter til daglig? Er frihet det å gjøre hva du vil hele tiden? Er frihet å gjøre hva du føler for hele tiden? Eller er frihet når man først ikke er en slave av instinktene? Jeg tenker, da jeg skrev om det her, så følte jeg at den virkelig så store forskjellen mellom moderniteten, da, for å si det, og islam, og da også tradisjonell kristendom for den saks skyld, det var dreid seg om kvinners seksualitet. Mm. I hvilken grad kvinner selv skulle få velge seksualpartnere eller ektemenn, og at det var nesten det kokte ned til, og at i hvert fall i noe av det som trigget islamismen i Algerie, som jeg så på, var jo da at du hadde dårlig økonomi, sånn at da hadde du masse unge menn som aldri fikk leilighet, aldri fikk jobb, og dermed så fikk du heller aldri kone. Incels i Algeria. Ja, rett og slett. De kunne finne seg en islamistisk gruppering og drømme om å gjøre noe med det her. Mm. At det var... Så for meg så koker det veldig ned til at denne... Hvordan ser du på det? Liksom, hvor frie skal muslimske ungdommer være til å velge? Og da snakker jeg ikke lovlig, men da snakker jeg med din sånn... Jeg intervjuet en islamist en gang. Mm-hmm. Jeg kan nevne navnet han sett på. Jeg kan liksom ikke si noe, men da husker jeg at jeg... Da prøvde jeg å erte ham litt. Jeg liker jo å erte folk. Så da begynte jeg å spørre og sånn og sånn, og så begynte jeg å spørre om søsteren hans. Mm. Og når jeg da begynte å spørre om hvordan vil det være for deg hvis jeg datet søsteren din, da begynte han å bli sur. Da følte jeg at nå klarer jeg liksom, da jeg begynte å spørre om hva med å få telefonnummer og sånn, da var jeg liksom, da ble han veldig, da var han mørk i blikket. Ja. Så da skiftet jeg, vi publiserte aldri det intervjuet, men av andre årsaker, men også, jeg følte at det var der liksom ligger noe av kjernepunktet, og også i at det er noe av det som Raja trekker frem da, med det forholdet til kona, og den sosiale kontrollen der. Jeg tror den er sterkt overdrevet. Altså det fokuset på at i alle fall andre generasjon norske muslimer er så kontrollerende overfor kvinner. KIFO har gjort noen undersøkelser. KIFO, det er? Det er kirkens institutt for forskning. Ok, Det er en sånn til sommer. Ja, ja. De gjorde en undersøkelse blant norske muslimer, der for eksempel 9 av 10 norske muslimer sa at de støtter full likestilling i hjemmet.
Han hadde intervjuet noen, eller jeg tror det var Vårt Land, som hadde intervjuet noen norske muslimer, som sa at ja, de skulle gjerne sett mer likestilling hjemme, ikke sant? Og ikke sant, hvor mye de bidrar i hjemme. Så jeg tror at det er en diskusjon som er litt gammeldags, og kanskje sier mer om hvilken reise Raja personlig har gjennomført, ikke sant? At det kanskje kan gjenspeile noe som har ligget og ulmet i hans liv. Jeg tror at veldig mange unge norske muslimer i dag vil si at de har ingen problem med at kvinner velger sin egen liv, hvordan de vil gå kledd, hvordan hvem de vil gifte seg med. Men jeg føler at det er en sånn, i islam så er det vel det også at det er greit at en mann gifter seg med en kristen, men hvis en kvinne skal gifte seg med en mann, så skal han konvertere. Argumentet der ja. Er jo at det går mer utover barna, da har man tenkt da, i en mer tradisjonell familie da. At hvis mannen ikke er religiøs, så vil det påvirke barna i sterkere grad. Så man har større frykt for hvordan det skal gå med barna. Men igjen, så er det veldig viktig med å si. Jeg tror at vi er kommet dit i dag som muslimer, og det vil jeg si personlig også, at man ikke er så opptatt av hvordan andre muslimer lever sine liv. Det vil si at for meg er det naturlig at en som ikke er så religiøs, ikke bryr seg om hvem ektefellen tror på, eller ikke tror på. Og det ser vi jo. Vi har jo innenfor ulike familier, så har vi noen som har giftet seg med etnisk hvite nordmenn. De har ikke blitt kastet ut av familien. Vi har noen velger ikke å gifte seg, noen skiller seg, ikke sant? Så jeg tror, og noen praktiserer ikke troen, noen har gått ut av troen, og jeg nevner jo en del eksempler. Jeg skrev en spalte om dette her i Morgenbladet. Jeg kjenner jo han kjendislegen Wasim Zahid. Jeg kjente ham i en årrekke. For han er vel erklært at han ikke lenger er muslim? Ja, han eller? Sa det. Han gikk ut og sa det. Og så spurte han, Wasim, hvor mange hetsende meldinger mottok du da det skjedde, da du gikk ut? Han satt jo på Lindmo og fortalte om det, ikke sant? Han var jo all over the place, ikke sant? Og da sa han ingen. Ikke en eneste hetsende melding. Ingen hetsende meldinger. Ikke noe kritikk som var stygg. Og det er litt fordi at han var ikke opptatt av å misjonere sin versjon av det han drev med, ikke sant? Han sa ikke at ja, nå må alle tenke som meg, hvis ikke så faller Norge, ikke sant? Så Wasim Zahid. Et annet eksempel jeg ofte pleier å bruke er Marian Hussein, nestleder i SV, Sosialistisk Venstreparti. Marian Hussein er religiøs, hun går med hijab. Men hvem er det som fronter abortsakene til SV? Ikke sant? Jeg tror ikke nødvendigvis at hun personlig mener at abort er det er kjempefint, men hun mener at okay, politisk andre må få lov til å gjøre det, hvis de finner det naturlig. Ikke sant? Samme med, jeg snakket med, ikke sant, med en del islamske teologer da jeg skrev boken min i USA. De sa, for oss er det ikke noe interessant å si at man skal forby homoseksuell ekteskap. Ikke sant? Det er ikke noe at loven påbyr homoseksuell ekteskap. Den tillater det. Ikke sant? Men du er fri til å ikke gjøre det. Så jeg tror den der lev og la leveholdningen er blitt ganske utbredt blant norske muslimer. For meg så høres det ut som en individualisering av islam. Ja, og det sier jo Olav Elgeven, han er vel den som har forsket mest på islam i Norge. Han satt jo her i denne podcasten og snakket om sin forskning. Han er blitt publisert ganske mange steder internasjonalt også. Og han peker jo på at det er en økende sekularisering. Ikke nødvendigvis i betydning av at man har blitt mindre personlig religiøs, men at man ikke politiserer det, og at man ikke er så forkynnende med tanke på det man selv tror på overfor andre. Men følger du også, du er jo en av få da, som tør offentlig si at sorry Vesten, men den kursen dere er på, det her går gærent. Det er fordi jeg bryr meg om Vesten. Jeg synes også det er, det er interessant i den forstand at du har jo en trygghet da, som tør si det. Mm. Altså, du har en base, du har et verdenssyn. At dette er jo nesten som jeg vil anta at selvfølgelig går dette gærent, fordi det eneste dere tenker med er kortsiktig nytelse. Mm. Og når dere optimaliserer kortsiktig nytelse, så går det gærent et eller annet sted. Og det er jo det veldig mye religion dreier seg om, er jo nettopp det å være så snill
ikke gi etter for den kortsiktige nytelsen, tenk litt lengre. Og det der jeg inne på dette med, ikke sant, at det interessant å se de siste årene, at det har vokst frem konservative stemmer, også i Norge, som ikke er muslimer, som sier det samme. Ikke sant? Hvis du, jeg hører jo nede på podcasten til Asle Toje med Wolfgang V. Kjempeinteressant. Jeg får frem mye av det samme budskapet, ikke sant? Og jeg har hatt mye interessante samtaler med Asle også. Det å snakke med han gjør også at jeg på at jeg blir tryggere at det finnes mennesker som tenker på det samme. Og det ikke fordi at man ikke liker landet sitt, men det fordi man bryr seg om landet sitt. Og der vil jeg si noe om hvem konservativ. Jeg tror i alt for lenge har vi definert det å være konservativ som kapitalist, fri marked og anti-innvandring. Det er definisjonen på konservativ. Så når Ola Svenne blir, ja, nå ser vi en konservativ bølge i Unge Høyre, jeg synes det morsomt. Det eneste som konservativt er at han er motstander av innvandring, oppenbart. Han er ikke så glad i islam, tror jeg. Ok, fair enough, hvis det er konservatisme, det er trist, synes jeg da. Og det er intellektuelt latskap, vil jeg si. Så jeg tenker at... Hvilket norsk parti føler du deg mest hjemme i? Altså, jeg har stemt på mange partier. Jeg har stemt på mange partier. Og noen ganger så stemmer man basert på enkeltsaker. Noen ganger basert på mer ideologiske overbevisninger. Altså, jeg har stemt Kristelig Folkeparti en del ganger. Det har jeg gjort. De var jo på vei opp blant muslimer en stund. Ja, de var det. Og så skjedde et eller annet. Så skjedde et eller annet. Altså, det har vel litt å gjøre med det som skjer i Midtøsten, da, tror jeg. Det har vi ikke snakket om. Det har vi snakket om. Hvor lang vi har holdt på, har du tid til litt grann til? Vi tar litt grann til. For det er der jeg... Der er jo vi veldig på forskjellige sider. Jeg er jo en klar Israel-venn. Du er veldig Palestina-venn. Absolutt. Og jeg føler at hvis det er en ting som jeg synes er sånn, og det er morsomt at du nevner Wassim Sahid, for han er et sånn typisk eksempel som at han er da blitt veldig sekulær, men han er jo veldig kritisk til Israel. Mm. Og jeg blir nesten sånn, jeg føler jo at Israel er for meg nesten beviset på at islam ikke funker så bra. Forstår du noe hva jeg sier der? Det eskalerte fort, vil jeg si. For at jeg tenker at du bare sier at her har du nå en stat opprettet 1948, og så ser du hva de har fått til, versus hva nabolandene har fått til. Og da tenker jeg at det er liksom et sånn, nesten et bevis på at hva skal du kalle Israel da, men et slags... vestlig jødisk prosjekt går mye bedre enn Egypt eller Jordan eller Syria eller Libanon. Det er en ekstrem forenkling av historien da. Og det tror jeg du skjønner selv også. Fordi du er en intelligent mann, det vet jeg. Jo, men hvis vi... For å forenkle da. Hvor skal man begynne, ikke sant? For å forenkle da. Bare med stikkord, ikke sant? Mange av de som bygget opp Israel var jo kremen av europæere, ikke sant? Forskere... Ikke sant? Akademikere som bidro sterkt til Europa også, men som dessverre ikke ble likt av Europa, ikke sant? Ble nesten utryddet. Mange deler av de dro. Så det var jo kremen av europæere, vil jeg si da, mange av de som dro til det som ble Israel. Og så må du se på hva som hadde skjedd i Midtøsten, ikke sant? Etter det osmanske rikets fall, ikke sant? Saik-Picot, ikke sant? De bare delte opp... Først sa de til det var araberne. Oppdelingen av Midtøsten etter ottomansk imperiums fall. Riktig, etter første verdenskrig. Etter første verdenskrig. Først sa de til araberne, ja, nå må dere frigjøre dere fra det osmanske riket, vi skal hjelpe dere, bygget opp den arabiske nasjonalismen. Mens i hemmelighet hadde de laget en avtale, franskmenn og britene, vi deler dette mellom oss. Tegnestrekk her, tegnestrekk der, ferdig. Du tar det, du tar det, du tar det. Og så var det gjort. Ikke sant? For det første, det osmanske rikets fall var jo et enormt fall, ikke sant, for den delen av verden. For det andre, så disse statene var jo ikke organiske, ikke sant? De var jo delt opp av Frankrike og Storbritannia. Og det var jo ikke noe nasjonal kultur, det var ikke moderne nasjonalstater som på en måte hadde eksistert i Europa.
Så de hadde jo ikke akkurat de beste forutsetningene etter den kolonialismen. Og så kan man historisk se på det, som jeg tidligere var inne på, ikke sant? Hvilke bidrag den islamske verden har gitt til Europa, slik at Europa kom seg ut av middelalderen. Og der er det en bok, Islam and the Making of Europe, som jeg vil anbefale, David Levering Lewis. Der kan man lese masse om det. Så si at islam basert på noen ti år er en underliggende religion, fordi at Europa sendte, eller deporterte kremen av europæere til et sted i Midtøsten, som etter hvert kastet ut den lokale befolkningen. Det synes jeg er en grov forenkling. Og så kan man jo si mye om... Jeg tror at det vekker... hvis vi bare... Jeg pleier å si at jeg synes Palestina-Israel-konflikten, at den ser alt for mye bakover. Mm. For sånn av natur så tenker jeg fremover. At det er sånn, ok, hva skjedde Balfour-erklæringen... innvandringen 1948, opptøyer 1936, 1967. Det skjedde nå. Og så kan man da, men jeg tror ikke at hvis vi skulle bli enige om en felles historie her da, så er jeg ikke det ville sikkert hjelpe litt, men jeg er ikke helt sikker på at man da ville vite hvor man skulle. Men mitt poeng er da at hvis jeg tenker meg jeg tenker igjen en forenkling da. Så tenker jeg sånn, hvis jeg skulle bo i et land de neste 20 årene, så ville jeg heller bodd i Israel enn jeg ville bodd i et land styrt av Hamas. Og da tenker jeg sånn, da stemmer jeg for Israel. Men samtidig så er det jo, ikke sant, vi som kaller oss litt konservative da, vi bør være opptatt av historie. Ikke sant? Altså hvis man ikke leser historie, så kan man ikke forstå nåtiden. Det er det mange kloke mennesker som har sagt. Netanyahu, helt sikkert. Netanyahu er, du må lese selvbiografien til Netanyahu, Bibi, veldig bra. Nei, skal jeg gjøre det, skal jeg gjøre det. Den er, det som er interessant da, ikke sant? Faren hans var historiker. Ja, ikke sant? Til Bibi. Ja. Nei, altså det var helt sikkert, men jeg tenker at hvis du leser historien, så er det ekstremt mye urettferdighet som palestinerne har vært eksponert for. Helt siden, ikke sant? Hvorfor ville Balfour støtte sionismen, ikke sant? Det er det mange som har snakket mye om, men det var ikke bare fordi han var så glad i jødene. Kanskje var det derimot det stikk motsatte, at mange europæere ikke ville ha jøder i Europa, ikke sant? Og derfor ville de åpne et land i Midtøsten for europeiske jøder. I tillegg søkte de støtte fra amerikanske jøder og russiske jøder under Første verdenskrig. Så det er mange årsaker til at Balfour, ville opprette en stat. Men jeg vil også si at hvis jeg hadde vært jøde i Polen, eller Frankrike, eller Tyskland en eller annen gang før andre verdenskrig, så var det veldig smart, og ville vi dra et annet sted. Sånn det er et bo. Og så skjønte man ikke helt hvor man dro, eller hva man involverte seg i. Det var jo grovt, ikke sant? Altså, bare se på demografien da. Ikke sant? Jeg vet at, ikke sant, du er innvandringskritisk. Hva hadde du sagt hvis, la oss si, 1 million ukrainere da, 2 millioner ukrainere, kom til Norge? Sånn, over noen ti år. Og endret demografien i Norge. Endret språket. Tok noen byer. Og bare sa, dette er vårt område, her skal vi snakke ukrainsk. Ja. Og så, ja, fordi vi ble fordrevet av russerne. Men hva hadde nordmenn sagt da? Og det var jo det som skjedde. Ja. Fra å være 8-9% av befolkningen i det som ble kalt Palestina, Så ble de etter hvert, ikke sant, opp mot 50% i løpet av noen få år. Ja, og så fikk de tildelt av FN. Og husk, selv britene reagerte på det til slutt. Var det ikke 1939 at britene sa, nå får nok være nok, nå stopper vi jødisk utvandring til Palestina fra Europa? I mitt hodet så er det 37, eller de kom jo med et forslag i 37, og så stoppet de vel i, ja det kan være 39. Jeg tror det var 39, da stoppet de. Hvordan reagerte de jødiske militsene, de sionistiske militsene, de begynte med terrorangrep mot palestinere
og mot briter. Men, og så kan man si, sant, jeg er ikke helt enig i den historiefortellingen. Dette er jo opplest og vedtatt. Men fikk de av FN servert en stat. Etter terroraksjoner, etter at de endret demografien, så fikk de servert en stat. Og det sier jo faktisk Hamas, skal de få en egen stat nå? Etter at de har angrepet Israel 7. oktober. Ja, og så kan man si at hvorfor fikk de sionistiske militsene servert en stat av FN etter at de utført som i terror? Det er mye å krangle på denne historiefortellingen, men jeg tror en ting vil jeg gi deg rett i, og det er det at du har alltid hatt jødiske bosetninger der. Det har aldri vært null jøder i området. Det er helt riktig. Og så vil jeg si at det er ingen tvil om at jødene skapte staten og tok staten. De tok mer enn det FN hadde gitt dem en gang. Men igjen. Gjennom terror. Men for å si det sånn da, at hvis jeg hadde vært jødisk, så hadde jeg gjort det samme. Hvorfor det? Jo, fordi at du ville føle at du har en historisk tilknytning til landet. Du kommer dit. Men det vil jo palestinerne også si. De sier at de er semitter, de også. Det vil jo de også si. De har jo bodd der i alle fall 2000 år, ikke sant? I alle fall har jo... Mange av dem har sikkert vært jøder en gang. Det kan godt hende. Men det er jo også, ja. Også skal man samtidig kritisere muslimer for bokstavtro, når man mener at på grunn av det, jøder bodde der for 2000 år siden, så skal man sende europeiske jøder ned for å okkupere... Men det er her jeg tenker, dette viser hvor gærent det blir av sted når vi begynner med historien, for vi er jo ikke enige om historien. Og jeg tror ikke vi er nok enige om fakta, det vil si at demografien har endret seg radikalt, og at Israel har tilrøvet seg mer og mer land, ikke bare gjennom krig, ikke bare gjennom seksdagerskrigen, som Israel startet, men også gjennom bosetninger. Ikke sant? Så det blir sånn sveitserost, ikke sant? Jeg vil også si at hvis du starter en krig, da, sånn som i 48, når alle nabolandene angriper Israel, så, og du taper krigen, så er det ikke slik at man da sier at vi går tilbake til grensene fra før. Og sier at det er, og du sa at FN skapte Israel. Nei, FN, Israel godtok, nabolandene godtok ikke. Sånn at Israel har vunnet sin egen krig. Men hvorfor skulle palestinerne godta i første rekke at jødene fikk 55% av landet når de var mindretallet, og de sto igjen med 45%. Du ser jo alternativet. Altså, de ville jo vært mye bedre stilt hvis de hadde godtatt det. Nei, det tror jeg ikke. Jeg tror at det har vært en del av... At Israel ville tatt uansett? Jeg tror at det vi ser mer og mer av, det er en del radikale krefter som har vunnet terreng i Israel. Og det er mer den ekstreme sionistiske bevegelsen som drømmer om Eretz Israel. Du har folk som i dag, Smotrich, Ben-Gvir, regjeringen til Netanyahu, er jo folk som vil ha, var ikke Smotrich som satt og sa her om dagen at han ville ha deler av Saudi-Arabia også? Altså, det er fakta. Dette her er regjeringsfolk som sitter og dette er ikke perifere elementer i Israel, dette er sentrale folk, og det har ganske bred støtte blant vanlige israelere, dessverre. Så jeg tror at palestinerne ikke hadde noe valg, ikke sant? La oss si da, du har et hus, ikke sant? Jeg brukte analogien med ukrainere. La oss si at du har et hus da. Så inviterer du en gjest, fordi han ikke har det så bra, et eller annet sted. Ok, du sier du kan få sove på soverommet. Så sier han at han vil bo der fast. Han tar over soverommet ditt. Du sier greit. Okay, ja, men analogien er feil. Du skal få soverommet. Han fikk kjøpe leiligheten. Ja, og tante han sa at de bodde i kjelleren. Greit. Men så begynner du å krige deg til at du tar badet, du tar det andre soverommet, plutselig tar du stuen, og så må du sette deg på gangen. Ja. Hva hadde du gjort? Jeg hadde kjempet for det. Jeg hadde kjempet for huset mitt. La oss spole tilbake til 7. oktober, da, for å ta en så veldig fersk hendelse. Og så pleier jeg å si at 7. oktober, nå snakker vi om personlig ansvar, og for meg så er 7. oktober et sånn godt eksempel på at veldig mange palestinavenner, de sier at palestinere har ikke noe personlig ansvar, fordi at de har vært undertrykket så mye at det som skjedde 7. oktober, det måtte skje.
Altså Line Kateb i Palestina-komiteen sa at det eneste hun var overrasket over var at det ikke hadde skjedd før, og at det ikke ble større. Mm. Og så tenker jeg at hvis Palestina-venner, eller hvis Hamas virkelig ville rammet dette nå, da, så hadde det vært å bryte gjennom grense, altså, grensegjæret. Det var vel 119 steder de brøt gjennom. Mm. Og så komme til Nova-festivalen og delte ut blomster. Mm. Det hadde vært effektivt. Mm. Da hadde man gjort noe, men Hamas vil jo ikke ha musikkfestivaler og blomster. Altså Hamas er jo nettopp denne islamistiske vekkelsen, denne revolusjonære islam, som du advarer mot. Det føler jeg er Hamas til de grader. Eller... Altså jeg har ikke noe grunn til å støtte Hamas. Jeg støtter ikke Hamas. Så det veldig kort enkle svaret på om jeg støtter Hamas er nei. Ja, men det var ikke det jeg spurte om. Men jeg bare tenkte, tror du ikke det hadde vært mer effektivt? Kanskje. Ja. Så tror jeg at Hamas kan ikke sidestilles sånn rent innenfor islamismen da, med bevegelser som ISIL og andre. For eksempel så er det ikke Hamas som har ødelagt kirker i Gaza, gamle kirker, det er jo ISIL som har bombet dem sønder og sammen og drept kristne. Det er ikke Hamas som har drevet og drept kristne i Gaza. Jeg gjetter på at det har vært noen Hamas-soldater der, men vi blir ikke enige. For eksempel, ja, det er noe klassisk, ikke sant, at det er human shields og sånt. Ja, men, og det er det jo. Ja, men det kan man si, sånn sett kan man si det om Israel også, da, at de har ikke sant, ulike hovedkvarterer midt i tettbygget områder i Tel Aviv. Uansett. Og dette med human shields, det har blitt en sånn, det er det Israel alltid sier. De legger ikke frem beviser. Det er det samme som å si, la oss si at du har en skoleskytter i USA da. Mm. Tror du amerikanske myndigheter vil bare bombe ned hele skolen med noen hundre tons bomber og bare sprenge bort hele skolen for å drepe en skoleskytter? Hadde det vært etisk riktig? Jeg vil tenke meg at hvis 7. oktober da, hadde vært at en meksikansk guerilla brøt gjennom grensegjæret til USA og slaktet for fotet på blant annet musikkfestival i Arizona, så kan jeg forestille meg at USA ville vært ganske hardhente i sitt angrep på Mexico City. Jeg tror USA har jo hatt 11. september, og man kan si mye negativt om USA. Men selv de gjorde ikke noe i nærheten av det Israel holdt på med i Gaza. Hvor mange barn er drept? Var det ikke, jeg hørte journalisten Yamal Wallah som sa at hver dag siden 7. oktober er det blitt drept 2 norske skoleklasser av barn i Gaza. USA har ikke drevet med en sånn grad av bombing, men mitt poeng er igjen. Dette med det som skjer, ikke sant? Det er klart at palestinerne er desperate. Ikke sant? De er ikke sant, avstengt, deres land blir spist opp av okkupasjon, av bosettinger. Deres land blir spist opp gradvis, mens israelske ledere og statsråder snakker om folkemord, om hvordan de skal sulte ut Gazas befolkning. Du har barn som blir drept, barn som blir skutt i hodet, du har bygninger som blir rasert. Og det samtidig som vi vet at Israel er kapable til å pinpointe. Altså sånne surgical kills da, som de er så gode på, de er i stand til det. De klarte å drepe Ismail Haniyeh i Teheran. Så spektakulært, fantastisk. Ikke sant? Mens de må rasere hele Gaza. Jeg tror ikke de har gode intensjoner. Jeg tror de vil drive palestinerne ut steg for å opprette Eretz Israel. Og det snakker jo Smotrich og Ben-Gvir om. Altså, Netanyahu vet jeg ikke, jeg tror han er mer pragmatiker, men han er opptatt av å holde seg inne som statsminister. Altså, det finnes ekstreme krefter i israelsk politikk. Men det er blitt som vanlig. Husk hvem som drepte Isak Rabin. Det var ikke palestiner. Nei, det var en ekstrem jøde med... Men selvfølgelig så finnes det... Jeg tenker sånn på det da. At selvfølgelig finnes det ekstremistiske jøder. Altså, det skulle bare mangle gitt jødisk historie, at de har en... Og det er litt den... Det som... Jeg tror at det jeg sa om at dette er et angrep på islam, så er det i hvert fall sånn jeg tror det iranske regimet oppfatter det. At jeg tror at noen av grunnen til at Iran engasjerer seg sånn her, er at dette er Irans mulighet. Sunniene har sviktet... Nå kommer vi og er de ekte muslimene. Vi stiller opp for Hamas, vi stiller opp for Hezbollah.
vi stiller opp for hutiene, vi tar Israel. Ingen av de andre. Egypt tør ikke, Jordan tør ikke. Vi er, vi er de ekte muslimene. Og, så, og det er derfor jeg tok den analogien med Nazi-Tyskland, at jeg tenker at at jeg vil ikke si at altså selvfølgelig har palestinere lidd, men det betyr ikke at du ikke har et moralsk ansvar. Altså, uansett hvor mye du har lidd, så har du ikke lov til å drepe sivile. Og uansett men, hvor mye israelere har lidd, så har ikke de heller lidd. Altså, det er vi egentlig enige om. Men det, ja. Som, men det virker ikke som noen vil plassere dette ansvaret på Israel. Jo, mange vil jo det. Du, jeg vil det. Hele, stort sagt, sett hele FN. Men hadde, altså, Israel har jo nesten ikke venner igjen. Ja, men det er ikke rart. Ja. Når de dreper to skoleklasser med barn hver dag og skyter barn i hodet, så er ikke det rart når de teppebomber et helt område. Ok, la oss se fremover. Der vil jeg si at, og så kan man snakke mye om ikke sant, dette med geopolitikk og hva Iran gjør og ikke gjør. Fortsatt har jeg til gode å se at Iran har drept så mange sivile israelere som Israel har drept palestinere. Ja. Men det er vel først og fremst for at de ikke har klart? Ikke for at de ikke vil. De viste jo at de har en kapasitet da, med tanke på at de traff en del baser dypt inne i Israel, som Israel ikke har villet rapportere så mye om, men det er jo uavhengige kilder som mener at de har truffet. De har truffet uten å drepe sivile. Og det er jo kanskje slik det bør være, da, at Israel, slik de klarte å drepe Ismail Haniyeh da, hvis man skal si at dette var, ikke en eneste sivil ble drept. Men la oss gå tilbake til, du var fremover, inne i fremover. Yes. Der mener jeg at det såkalte arabiske fredsinitiativet, det er vel fra 2002 som ble lansert i Saudi-Arabia, og med en del andre islamske land som støttet, jeg tror også Iran støttet det, at man vil ha en tostatsløsning basert på 1967-grensene. Og da har jo egentlig muslimske land, islamske verden, akseptert Israels eksistens, til og med akseptert de landområdene som Israel tilrøvet seg etter at FN ga dem et område. Ikke sant? De tok gjennom terroraksjoner og sånt. For eksempel Deir Yassin, terrorangrepet som drepte masse palestinere. De slaktet barn og kvinner. Sionistiske militser. Så etter det, så muslimene har på en måte lansert en plan. Arabiske fredsinitiativet fra 2002, og det er jo det Norge nå på en måte har lent seg på, ikke sant? De har sagt at vi anerkjenner en palestinsk stat, og man har på en måte sagt seg enig med Saudi-Arabia og en del andre, sikkert en del liker å kalle moderate muslimske land da, i regionen, Jordan og en del sånne land, at man skal opprette en palestinsk stat, som man anerkjenner en palestinsk stat, basert på 1967-grensene, med Øst-Jerusalem som den palestinske hovedstaden. Men Israel vil ikke ha tostatsløsning. Netanyahu vil ikke snakke om en palestinsk stat. De vil... Hva er det de driver med? De prøver mer og mer å uthule og drepe alle mulighetene for at en palestinsk stat skal eksistere. Men etter 7. oktober... Nei, før 7. oktober også. Jo, men etter 7. oktober... Bosettinger har jo eksistert før 7. oktober. Men vil man... men vil... Jeg tenker jo på Netanyahu først og fremst som en beinhard realist. Helt enig. Det er sånn jeg tenker, og han skriver veldig ærlig i selvbiografien sin at hvis Israel skal overleve dette nabolaget her, så må vi bli økonomisk sterkere, demografisk sterkere og militært sterkere. Det er det eneste som gir oss sikkerhet, og det er det. Og så var det lenge i Israel en sånn strid mellom det du kan si er sånn høyresiden, det som var høyresiden i USA, nei, i Israel, og venstresiden som var krigen i 60, altså at vi utvidet grensene da var en tabbe, vi er blitt en okkupant, vi har mistet den moralske legitimiteten, la oss gå tilbake til det. Og så kom den andre inn til fadaen, hvor, og da snakker jeg ikke om vi er enige eller vei, men i hvert fall hvor mange israelere vil si at da sluttet vi å tro på at det var en tostatsløsning palestinerne ville ha. Sånn at de liksom, realiteten er at Netanyahu har hatt rett. Men hvis vi skal gå videre, for jeg tenker sånn, jeg er fascinert av antisemitisme om dagen. Og der føler jeg at den er, og det vil jeg si at sånn tradisjonelt, så
hadde jøder det bedre i islamske land enn, enn i kristne land. Og det var kristne som gjennomførte holocaust. Jeg vet ikke om du har merket det på Twitter, men jeg har liksom vært mye ivrigere på å kalle, bruke jødehat mot norske altså det norske jødehatet har en mye større, sterkere og styggere historie enn det norsk-muslimske jødehatet, for å si det sånn. I hvert fall langt altså, alvorlige konsekvenser. Altså, du har liksom hatt Arfan Bhatti som skjøt på en synagoge, men det var norske politifolk som fylte opp Donau. Så det er liksom sånn, Arfan Bhatti er en tosk, og de er ikke minst norske grunnloven. Ja, og norske grunnloven av 1814, ikke sant? Men det som jeg føler da er at antisemitisme er en sånn, det er en sånn sinnssyk irrasjonell gift. Og jeg føler at den giften, av alle ting liksom, som islam skulle ta fra Vesten, da, så har man liksom tatt antisemitismen. Ikke sant. Det føler jeg er en sånn der, altså når jeg ser på Iran, at liksom her er Israel, hvorfor ikke bare tenke seg, se hva de får til da. Altså bare, jødene har, det er vel 22% av verdens Nobelpriser. De har en, og jeg synes også i forhold til religion, så jeg husker, jeg er veldig glad i en forfatter som heter Grossmann, jødisk forfatter, han snakket lenge om hvor mye likere for eksempel jødedommen og islam er. Begge deler kan man si er lovreligioner. Lovreligioner, veldig mye likt. Ja, veldig mye likt, ikke sant? Og, så dette er jo en sånn, dette er en sånn Cain Abel-historie virkelig, nesten mer enn... Ja, altså, også vil jeg si at jeg tror jo veldig at antisemitisme er, altså, det er 100% galt. Jødehat er 100% galt. Og det å generalisere er kjempegalt. Og jeg er veldig opptatt av at man skal skille mellom jøder, jødedommen og sionismen. Ikke sant? Og man skal ikke skjære alle over en kam. Men hvis jeg sier at jeg er sionist, for det oppfatter jeg meg som, i den forstand at jeg støtter staten som Israels rett til å eksistere som en jødisk stat. Så da er jeg jo per definisjon en sionist. Riktig. Men er det liksom, er det, i for veldig mange palestinavenner, så er det omtrent som å si at jeg er nazist. Eller i hvert fall at du er en slags ekstremist, eller overgriper da. Men det betyr ikke at de er antisemitter av den grunn. Hvis de, utfordringen er blitt i Norge da, eller i deler av debatten i Europa, og spesielt USA kanskje, er jo at hvis man er kritisk til sionisme, så blir man omdøpt til antisemitt. Og det mener jeg, det er derfor jeg mobbet deg litt på X også, at altså kritikk mot sionismen da, som jeg har inntrykk av, at du noen har kalt det for, eller kanskje litt flåste på X, at du har kalt det antisemitisme. Og da har jeg kalt det at dette her er eksempel på høyresidens woke, ikke sant? At kritikk av Israel, en beinhard kritikk av Israel, blir kalt antisemitisme. Og så vet jeg at den definisjonen av antisemitisme i ulike områder, jeg vet at jeg har lest Torkel Brekke, jeg har lest, den er jo ekstremt vid nå, ikke sant? Den er jo ekstremt vid. Jeg pleier å henge meg opp i tre ting. Ja. Jeg pleier å si, altså de tre DN-ene til Shafransky, som du sikkert kjenner da, som er demonisering av Israel, at man liksom fremstiller dem som veldig mye verre enn andre. Men det er det jo, vil jeg si. Ingen dreper så mange mennesker, men... Eller at det er delegitimering av Israel, at det er liksom at denne staten har ikke rett til å eksistere. Og det tredje blir en sånn dobbeltmoral, det som Israel gjør, det er ikke lov for Israel da, å gjøre det andre land vi gjør. For jeg vil jo tro at jeg vil jo for eksempel si at Israel, at USA har sannsynligvis drept mange flere etter 9/11, hvis det tåler med, altså hvor mange døde etter den andre Irak-invasjonen eller i Irak enn Israel i Gaza. Men det som er poenget mitt er det at jeg føler at her føler jeg at veldig mange muslimer gjør en sånn kjempetabbe fordi at dere tar liksom dere tar absolutt det verste fra kristendommen og europeisk historie. Jeg gjør det ikke. Jeg tror ikke alle gjør det. Men jeg tror mange gjør det da.
Jeg tror at, i hvert fall, for å ta i hvert fall sånn, det iranske regimet vil jeg si antisemittisk. La meg nevne et eksempel. Er du enig i det? Noe av det Mahmoud Ahmadinejad sa var det, åpenbart. Ja. Var det åpenbart. Men, så skal jeg si noe viktig. Jeg tror dette med at hvis man sier at det å være antisionist er antisemitt, som jeg vet en del sier, så mener jeg at man er på en veldig farlig vei. Da er man med på å kansellere hele debatten. Da kan man nesten ikke røre ved det Israel har vært og kommer til å være. Og det er en veldig farlig vei å gå. Da er man med på å kansellere. Det blir sånn woke-kanselleringskultur som også rammer på vestlig høyreside blant Israel-venner. Da. Bare se på dette med det du sier med sionisme som handler om at Israel skulle ha en jødisk stat. Og noen var jo sionister fordi de mente at jødene ble angrepet i Europa, og jeg forstår det veldig godt. Men jeg synes ikke det kan rettferdiggjøres i den historiske konteksten at man tok et annet folks land og fordrev millioner av palestinere og drepte barn og kvinner for å oppnå det landet. Da har jeg et problem med den sionismen. Hvis konsekvensen av den sionismen var at et folk ble fordrevet, et folk mistet sitt land, og barn og kvinner ble drept i en terroraksjon som Deir Yassin. Og det er mitt viktige poeng. Jeg tror at det også finnes sionister som faktisk er antisemitter. Sionister som er antisemitter? Riktig. Og der tror jeg vi finner en del europeiske ledere på 1900-tallet. Og jeg skal ikke si at utenriksministeren til Storbritannia Balfour var det. Men da mener du liksom folk som var sionister for å bli kvitt? For å bli kvitt jødene. Eller fordi de ville ha støtte fra amerikanske og russiske jøder under Første verdenskrig. Og vi vet jo også at, også kan man spørre seg, er kristensionister da, i USA, eller som, hva heter den britiske statsministeren på 1900-tallet, i begynnelsen med George Lloyd? George Bennett Lloyd, tror han heter. Han under Første verdenskrig? Ja. Eller før. Han var jo også en sånn ganske dedikert kristensionist, i betydning av at man støtter jødenes immigrasjon, eller emigrasjon til Palestina, fordi man tror at da kommer Jesus tilbake. Hva skal man kalle det? At man vil ha Armageddon, og der er det jo mange amerikanske kristendag, som støtter Israel, ikke fordi de er glad jøder, men de er sionister, fordi de vil ha Armageddon. Så virkelig tro på det. Altså det er jo bare å se på de dokumentarene. Hva er det islamske synet på hva skal skje med jødene de siste dager? Har islam noen oppfatning om det? Det er veldig mange delte meninger om det. Men det er klart at også islam er det at man skal være rettroende som gjør at man på en måte vinner da, i det hinsidige. Så Jesus har en veldig sterk dimensjon i den tiden som går mot dommedag. Men vi ser ikke en politisk bevegelse blant muslimer som vil føre ulike folkegrupper inn på bestemte steder, fordi at da skal den tiden komme nærmere. Men det er jo tilfelle blant en del kristensionister. Så jeg mener at det er en del sionister som også er antisemitter, som ikke bryr seg i det hele tatt om jøder. Men er antisemitisme et problem hos muslimer generelt? Ikke generelt. Ikke generelt. Men ja, jeg har hørt ting som ikke er fine, som er sagt om jøder. Hva da, for eksempel? Nei, altså, sånn generalisering at de styrer verden, og at de står bak mye av det demoniske, og så videre, og så videre. Men det er ikke gjengs. Jeg oppfatter det slik at norsk muslimske miljøer i dag, i hvert fall de jeg er ferdig å si, er veldig spesifikke. De er tydelige på at antijødiske holdninger, det skal ikke vi identifisere oss med. Vi er kritiske til det den moderne staten Israel driver med. Og det også er det mange som er kritiske til sionismen. Interessant nok, og igjen, jeg er ikke noen tilhenger av politisk islam eller Hamas. Jeg så et intervju med Sheikh Yassin, som var en av grunnleggerne til Hamas. Og det var et kjent intervju med han. Da. Han sier noe sånt som at jeg har ikke noe mot jøder. Hvis en palestina-araber hadde kommet og tatt mitt hjem, så hadde jeg kriget mot han også. Så hans poeng var at vi vil kjempe mot de som tar
tar våre hjem. Og så det sikkert noen som har blandet inn mye, hentet inn mye tankegods fra europeisk jødehat for å rettferdiggjøre det, for liksom oppmuntre. Men jeg har aldri oppfattet den muslimske eller palestinske motstandskampen mot Israel, at det fordi at de jøder. Det fordi at de har tatt landet deres, uavhengig av hvem de og det og det ikke slik at israelere i dag så religiøse, ikke sant? Veldig mange jo mildt sagt ganske liberale og sekulære i sine personliv. Mange av de jo ikke religiøse. Så og igjen, et lite sidepoeng, Det med opprettelsen av Hamas, det jo et historisk faktum. Det masse israelsk dokumentasjon på det. Du vet hvem som støttet Hamas på 70-80-tallet? I Gaza? Nei. Det var Israel. Dette er ikke noen vild konspirasjonsteori. Men Israel var så redde for at PLO skulle bli sterke, at de ville ha en motstander. Så de støttet Hamas. Splitt og hersk. Splitt og hersk, ikke sant? Så det at Israel, og det derfor jeg sier, greit, muslimske land, gjennom det arabiske fredssystemet, har akseptert tostatsløsningen. De har akseptert Israels rett til å eksistere. Men når har du hørt en israelsk leder si at vi, den siste som gjorde det, han ble drept av en jødisk ekstremist? Men jeg skjønner jo... Isak Rabin. Men jeg skjønner jo veldig godt at israelsk leder ikke godtar det. Altså hvis du, fordi at altså jamfør 7. oktober, og altså de bor jo ikke i et vennlig nabolag. Mm. Altså hvis du hadde vært... Det derfor jeg føler at denne... Men tror du de barna som mister sine fedre nå, fedre og mødre, blir drept? Drept som fluer? Hvordan tror du det går med Israels sikkerhet i de generasjoner fremme? Og det har jo Shin Bet, den israelske innenriksetterretningsleden sin leder, sagt flere ganger, en av de tidligere lederne, at dette her gir ikke Israels sikkerhet. Dette gir fiender for livet. Jo, men det nettopp der jeg føler at Israel viser sin styrke. Mm-hmm. For at 7. oktober, så var noe av det som fascinerte meg mest 7. oktober, var at da kom beretningene om terrorangrepet, og så etter bare noen timer så var det artikler i Haaretz om at nå må Netanyahu gå av. Mm. Og en beinhard kritikk, altså israelsk politisk debatt er beinhard. Mm. Og fløyene harde. Og så tenker jeg at eneste måten palestinere bytter lederne sine, det er at de dør av alderdom, som Yasser Arafat, eller at Israel dreper dem. Men det er ikke noe, altså det er jo ikke en ond, altså norske, jeg hører aldri norske palestinavenner diskutere strategi eller metode eller kritisere Hamas, sånn som jeg føler at det eneste Hamas kan tilby da, er jo et sånn nitrist religiøs diktatur. Så, jeg tror jo, jeg tror at det mye kritikk av Hamas. Mye kritikk av Hamas i den arabiske verden. Du har blant annet veldig mange i land som Saudi-Arabia, Jordan, du har folk i mange store arabiske land, som sterkt kritiske til Hamas. Og ikke minst, palestinerne selv jo splittet, ikke sant? Du har jo Fatah-bevegelsen, Mahmoud Abbas, som også dessverre gjennomkorrupt. Så du må huske på at det er mye kritikk av Hamas, men akkurat nå, der palestinerne nå, er nå, så ønsker de å fremstå samlet, ikke sant? De ønsker å fremstå med at, ok, de sier at okay, noen, det noen som kjemper, ikke sant? De er desperate, Og så er det sånn at de palestinske selvstyremyndighetene er jo pulverisert. Ok, det dårlig lederskap. Men du må også huske på at alt blir styrt av Israel. Hva de kan gjøre, hva de ikke kan gjøre. Ikke sant? Så det at palestinerne har et handlingsrom for å skape en debattkultur som ligner på det man har i Tel Aviv eller i Oslo, det ekstremt mye å forvente av et land som blir bombet sønder sammen. Men man kunne kanskje hatt den debattkulturen i hvert fall blant norske palestinavenner, da. For jeg føler jo ikke, jeg føler ikke at Palestina-komiteen har vært sånn ivrig på å kritisere Hamas. Jeg hører jo masse... Jeg har en stor svakhet, og er at hvis noen er flinke til å skrive, så blir jeg veldig glad i dem. Ja. Og Netanyahu skriver veldig bra, så når jeg hadde lest selvbiografien til Netanyahu, så blir jeg veldig glad i Netanyahu. Har du lest Edward Said, apropos? Nei. Begynn å lese han. Kanskje du blir glad i han også? Ja. Det er jo, ja. Men alle, nå folk er, og da har jeg møtt... Så i løpet av det året her så har jeg fått
for første gang. Jeg har liksom blitt kjent med noen jøder, og de er jo ikke glad i Netanyahu stort sett. Nei. Europeiske jøder. Nei. Så da kommer han her, merkelige, konservative, norske Netanyahu-fan. Men det jeg ville... Hvor er jeg egentlig på vei nå? Jeg tror det var dette med hvorfor det ikke er mer kritikk av Hamas. Og der tror jeg litt av, og det kunne det sikkert ha vært, og jeg tror det er det. Jeg har hatt diskusjoner om det, ikke sant? Altså, men så er det litt sånn at oppfatningen blant en del muslimer da, og palestinavenner, er at man later som om denne konflikten startet 7. oktober. Helt riktig. De drapene på sivile israelere, 7. oktober, jeg har fordømt dem. Jeg synes de er forkastelige. Men, har du vært, for eksempel da, som kaller deg Israel, har du vært aktiv med å fordømme Israels massedrap i Gaza? Kunne du ha fordømt det? Etter 7. oktober? Ja. Nei, jeg har ikke fordømt det. Nei, hvorfor ikke? Fordi at jeg oppfatter det som en legitim rett til selvforsvar etter 7. oktober. Mange andre, noen kaller jo det folkemord, og denne internasjonale domstolen er jo, mener jo at det kan være det. Men det er jo, det er jo ikke et folkemord. Nei, men det er jo... Hvis Israel hadde villet, så hadde de virkelig klart å utslette Gaza. Altså, det må jo være verdens mest ineffektive folkemord. Ja, men det er jo i hvert fall det mest langtrukne. Folkemord handler ikke om antallet nødvendigvis, men det handler om måten man gjør det på. Man har ødelagt all infrastruktur, sykehus er bombet, skoler er bombet, nå blir jo Nord-Gaza, folk blir fordrevet. Men igjen, hvis man ville hindret det, så har jeg alltid tenkt, hvorfor ikke bare slippe gisselene fri? Det kan man mene. Hvorfor ikke bare slippe? Og det bør de gjøre. Det bør de gjøre. Ja, altså, det bør de gjøre. Og det er igjen den der, altså, husker du da 100 gisler ble... Sluppet, ja. Det var under en våpenhvile. Mm. Var det ikke det? Det var under en våpenhvile, og da ble 100 gisler frigitt. De ga vel 3 ukers pause eller et eller annet, var det ikke det? Ja. Så det er mange kritikere internt i Israel som mener at Netanyahu ikke er så opptatt av å frie gislene. Han er opptatt av en krig, både for sitt personlige, for sin egen fremtid som statsminister, og ikke minst så har du disse gærningene som ikke er så perifere, som Smotrich og Ben-Gvir, som vil ha Eretz Israel, stor Israel. Men hvis det som fascinerer meg igjen, det er den der at her har vi den israelske debatten. Ikke sant? At det er noen mener Netanyahu er gæren, noen mener at han, at under hele denne krigen da, så har mange av gislenes familier hatt offentlige demonstrasjoner og sagt at Netanyahu tenker bare på seg selv, han forlenger krigen for å få, og det jeg savner da er en sånn, hvorfor har jeg ikke sett en eneste Palestina-demonstrasjon som sier bli kvitt Abbas, la oss holde et valg på Vestbredden, altså, og så få til den en ordentlig altså, demokrati da. Gaza ligger jo i bokstavlig talt i ruiner. Jo, men i hvert fall Vestbredden de har ikke mat, og Vestbredden har ikke sant, sin utføring, det er jo ikke et land. Israel har jo ikke latt det, ikke sant, det er jo gjennomhullet landområdet, der israelerne styrer veldig mye av hva passere på Vestbredden kan gjøre. Men skal man ha en debattkultur der man demonstrerer mot Mahmoud Abbas, og sist gang det var valg i Gaza, var det jo ingen som anerkjente valget engang, nesten. Nei, men altså, hvorfor ikke? Hvorfor ikke ha... Hvorfor, altså, jo, gjerne det. Hvis vi vender tilbake til 1814, norske grunnloven. Ja. Vi kan være enige, og der sto det jøder har fremdeles ikke adgang til riket. Mm. Paragraf 2, tror jeg det var. Mm. Så ganske tidlig. Og jesuiter, var det ikke det? Ja, og jesuiter. Men det grunnloven 1814 ga, var trykkefrihet. Mm. Og takket være trykkefrihet, så fikk man ryddet opp. Mm. Og det tenker jeg, hvis det var en ting jeg skulle, som jeg tenker at den islamske verden hadde hatt godt av, så var det skikkelig ytringsfrihet. Ikke demokrati, ikke nødvendigvis, for at jeg tror at demokrati krever en ganske utviklet politisk kultur, ikke minst å godta at du taper, vissheten om at det vil bli arrangert et rettferdig valg helt sikkert, i 4 år. Helt sikkert. Demokratiet tar tid å utvikle. Helt enig i det. Ja, så jeg tenker at liksom ytringsfrihet,
Det er liksom, og, mm-hmm. og hvis det en ting jeg føler, sånn som jeg har lest litt grann i Talmud, mm-hmm. jødiske kommentarene på Bibelen, mm-hmm. eller gamle testamenter, og det jo fascinerende, for at det liksom rabbi det, kommenterer på rabbi det, mm. kommenterer på rabbi det, kommenterer på rabbi det. Da må du lese islamsk tolkningslitteratur, masse. Der de går i tått opp hverandre, for eksempel Ghazali mot Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah har du kanskje hørt om? Nei, jeg prøvde å lese Ghazali. Ghazali mot Ibn Taymiyyah. Ikke sant? Så de hadde sine diskusjoner, ulike filosofer som diskuterte mot hverandre. Så du finner den sofistikerte kulturen. Mm. Og husk, du har sikkert hørt om Thomas Aquinas. Ja. Han var påvirket av Ghazali. Ja. Det er helt sant. Du kan slå det opp. Jo, men det vet jeg. Så jeg tror at det med å tro at... Men Ghazali blir også ofte... Altså, nå snakker vi om en islamsk teolog som 1100-tallet. Riktig. Men han blir også ofte trukket frem, han som liksom setter slutten på den islamske... Jeg tror det er en feilslutning, men det var en veldig lang diskusjon. Ja. Men jeg tror, tilbake til dette med ytringsfrihet da, så tror jeg at den demokratiske utviklingen tar tid. Mm. Men la oss ta Israel da. Hva slags demokrati er det som ikke tillater de araberne som er okkupert av Israel å ha noen mening, ikke sant? De er jo okkupert, men de har ikke stemmerett, de har ikke ytringsrett, de har jo ikke bevegelsesfrihet. Hva slags demokrati er det? Bare hvis det er demokrati, så er man ikke fristilt til hva man vil. Det har vi jo sett eksempler på, uten at, ikke sant, jeg vil ikke nazifisere den debatten, men det var jo en viss leder som også ble demokratisk valgt i Europa for noen, ikke alt for mange år siden. Så man skal være forsiktig med å si at demokrati er løsningen på alt. I land som har en helt annen kultur, har en helt annen statsdannelse, som ble igjen trukket opp av Sykes Picot, uten noe organisk, ikke sant, at ulike folkeslag som ble satt et sted. Så jeg tror at det er en kortslutning av debatten, da, å si at det er problemet, at da legger man skylden på at det er manglende ytringsfrihet i Palestina eller arabisk land som gjør at Israel... Jeg tror at hvis 2005, mm. Israel trekker seg ut fra Gaza, mm. Hamas overtar, og så tenker jeg at hvis Hamas hadde hatt, eller hvis det hadde vært ytringsfrihet i Gaza etter 2005, mm. ville ikke det kunne forandret forferdelig mye? Kanskje. Noen mener jo at folk hadde noe ytringsfrihet, men igen, Gaza var jo fortsatt okkupert av Israel, og hermetisk lukket. La oss si at det er luftrom, vann, uavhengig av det, av, bare la oss si at okay, det er helt lukket. Så det var ikke fritt? Ja. Det var ikke fritt i Gaza? Nei, men la oss si at det hadde vært du kunne gå ut på gata i Gaza og si at jeg avskyr Hamas. Mm. Og du kunne skrive aviser, du kunne dele ut løpesedlene. Det hadde vært fantastisk. Ja, ikke sant? Det hadde vært fantastisk. Det er det jeg føler med at, jeg føler at mm. Og der tror jeg egentlig du er på rett spor, for at jeg føler du er opptatt av da. Men jeg tror det er utopisk, fordi at situasjonen på bakken er annerledes. Ene årsaken er fordi at sånne ting tar lang tid å utvikle. Andre tingen er at andre faktoren her er jo at det signalet verden sendte ut da det valget skjedde, var at ytringsfrihet, så lenge den ytringsfriheten er i tråd med det vi mener er ytringsfrihet. Ja. Ikke sant? Har du stemt frem Hamas? Og det kan man mene veldig mye om. Ikke sant? Det kan man mene veldig mye om. Så anerkjenner vi ikke dere. Vi anerkjenner ikke deres valg. Ferdig. Det var signalet de fikk fra de aller fleste land som snakker mye og varmt om ytringsfrihet og demokrati. Det var det ene signalet. Det andre, det er veldig viktig poeng, det skal jeg komme til nå. Det er at Israel som land ønsker ikke en demokratisk utvikling i naboregionen. Hvorfor? Fordi at de vet at befolkningene i Midtøsten er langt, langt mer Israel-kritiske enn regimene i Midtøsten er. Er du med på det? For eksempel da. Israel vil aldri se en demokratisk utvikling i land som Egypt, Emiratene, Gulfen, de rike gulflandene. Hvorfor? Fordi de vet at befolkningen der, for å si det mildt, er ikke så glad i Israel.
Men regimene klarer de å snakke med, de klarer å blande inn USA, de har amerikanske baser i et hvert arabisk land i området. Så Israel har alltid prøvd å stoppe en demokratisk utvikling. Men gir, det, og det er ikke noen spesjonsstyrer. Men gir du ikke Israel veldig mye makt nå? Jeg tror Israel er veldig mektig, ja. De er støttet av verden. I Egypt, i Saudi-Arabia. Jeg tror de er veldig mektige. I Israel og USA er veldig mektige. De har baser i nesten alle arabiske land i Midtøsten. Og så jeg tror at den makten Israel har er enorm. Så jeg er veldig pessimistisk på tanke på hva som kommer til å skje der. Jeg er virkelig redd for at folkemordet skal fortsette. Og jeg tror mener at du at det pågår et folkemord? Jeg mener at det pågår et folkemord. Og da trenger jeg ikke snakke om antall, liksom, sammenlignet med millioner, liksom, millioner ble drept her under det folkemordet. Men det bør jo være en tankevekker at den internasjonale domstolen vil vurdere det som det, eller på en måte behandler den saken da. De har jo ikke konkludert på en måte enda. Men jeg mener at måten fremtreden er på, og den retorikken som en del regjeringsmedlemmer, statsråder i Israel har ført, er folkemordsretorikk, etnisk rensning. Og det mener jeg er ikke kan, man kan ikke skylde på manglende ytringsfrihetskultur i Vestbredden eller i Gaza. Nei, altså, selvfølgelig vil ikke, altså et folkemord blir aldri rett, selv om det ikke skulle være ytringsfrihet i det landet man utfører det. Men jeg mener jo, jeg tror ikke det er noe folkemord. Og jeg reagerer også på den, jeg synes det er en sånn veldig sånn bevisst språkbruk at dette er en krig, og det er en brutal krig, og det er sikkert en krig hvor også reglene for krig til tider blir brutt, det blir de alle kriger, men umiddelbart så sier man at det er folkemord. Så jeg føler at det er der... Det er der antisemitismen kommer inn. Jeg tror ikke det. Jeg tror at hvis det hadde vært en krig mellom Iran og Israel, da, to stater med velutviklede hærer og ikke sant, forsvarssystemer, så kunne man snakket om en krig. Men for å bruke en eufemisme, da, hvis man skal være israeler og bruke en eufemisme, så er det i hvert fall en ekstremt asymmetrisk krig det som foregår i Gaza nå, for eksempel. Hva med den som foregår i Libanon? Den er også ekstremt... Altså måten, mener du at måten, det er det et folkemord? Altså, den måten man dreper og jevner bygninger på, det er forferdelig. Men det får vi se på. Ikke sant? Dette er jo noe nytt. Ikke sant? Den har ikke vært lenge. Men det har jo vært bygninger som har blitt jevnet med jorden. Det har vært tilfeldig angrep. Man har bombet mål. Ikke sant? Man har til og med bombet FN-styrker. Ikke sant? Som selv europeiske statsledere har reagert på. Giorgia Meloni har reagert på det. Ikke sant? Fordi det var vel en del italienske soldater som ble utsatt for disse angrepene. Men er du ikke også enig at de FN-styrkene har gjort en veldig, veldig dårlig jobb i å holde kontroll på Hezbollah? Jeg tror at, Hezbollah er et resultat av det Israel gjorde i Libanon. Inntil 2006. Men jeg føler at vi ikke kommer videre her, for at det er sånn det blir i Palestina-konflikten, at vi hadde liksom en veldig god samtale om islam og konservatisme, og så går vi ned i kaninhullet Palestina-konflikten. Ja. Men igjen, hvis jeg skal trekke frem noe som jeg synes gir meg grunn til optimisme, er at jeg ser en del på amerikansk høyreside, som jeg vet noen i nyheter liker å lese og høre på. Og det er jo folk som Tucker Carlson og Candace Owens, som jo tør å være kritisk mot Israel. Det er europeisk høyreside har vært kritisk mot jødedommen før. Nei, altså jeg har ikke inntrykk av at de er kritiske mot jødedommen. Men de kritiserer den helt øredøvende amerikanske støtten til Israel. Jeg har lagt merke til det samme som deg. Og jeg må innrømme at det er noe av det som skremmer vettet av meg. Mm-hmm. Fordi at jeg føler at det er der antisemitisme er en så dyp understrøm i europeisk og dermed også amerikansk kultur, at det er livsfarlig når den begynner å strømme inn. Og så tror jeg også at det er en gift i den forstand at
at det blir et hat mot den andre. Mm. Den fremmede, det vi ikke kjenner. Et av de fremste sånn, trekkene for meg på det den måten man omfanner enhver jøde eller israeler som fordømmer Israel. Mm-hmm. For det er liksom en sånn, og det er litt den samme refleksen som jeg føler man ser når du får en muslim eller eks-muslim da, som fordømmer islam, mm. at nå kommer egentlig, du sitter her mm. og du gir oss sukkertøyet, men så kommer Raja, mm. og han gir oss sannheten. Mm. Han forteller hvordan det egentlig er. Mm. Og jeg føler at den at da er vi inne i noe veldig farlig. Jeg tror at jeg har prøvd å møte dine argumenter mot argumenter, og da vil jeg komme med et annet da. Når vi snakker om sant, nå kan vi gå inn på landing, tror jeg, men, sant, Candace, så da skal du få avslutte. Sant, så bra. Candace Owens og Tucker Carlson, jeg tror ikke de er antijødiske. Ikke noe av de har sagt da, for mitt fremstil, som jeg har hørt det som antijødisk. Ja, de er kritisk til den amerikanske støtten til Israel, som er ekstrem, ikke sant? Og så kan man si, hva er egentlig antisemitisme? Er det ikke antisemittisk når Joe Biden, var ikke på slutten av 80-tallet, sa at hadde det ikke eksistert et Israel, så hadde vi opprettet et Israel for å fremme amerikanske interesser? Er du glad i jøder da, eller ser du på jøder og Israel som noen som skal fremme dine interesser i regionen? Hva slags syn har du på jøder da, egentlig? Er det ikke det som er antisemittisk? At du ikke liker en jøde fordi han er en jøde? Det er det man bør gjøre. Man bør respektere en jøde fordi han er en jøde. Man bør la han praktisere religionen ikke sant? Og fordømme de overgrepene de har blitt utsatt for, spesielt i europeisk historie. Men det å si at jødenes stat er til for å fremme amerikanske interesser i Midtøsten, jeg vil si, for meg høres det ut som at man ikke er så opptatt av hva og hvem jøder er, eller deres historie. Jeg synes jo at Israel er et fantastisk eksempel på det åpne samfunn og demokrati under press, og hvor godt det kan levere. Bygget på okkupert land? Det er jeg ikke enig i. Bygget på fordrivelse av millioner av palestinere? Ja, men igjen så vil jeg si at da at du tilhører jo en religion som spredte seg med sverdet. Sånn at hvis vi da skal... Nei, det vil jeg ikke si. For eksempel i India, der min familie ble konvertert til islam, så var det gjennom den islamske spiritualiteten. Man kan aldri... Så mange kan ikke bli muslimer bare med sverdet. Og jeg vil si at Olav den Hellige var også ganske hardhendt i sin kristning av Norge. Så jeg tenker på det som var poenget mitt var å gå tilbake til rettferdigheten. Da. Det tror jeg ikke vi klarer. Men det vi kan gjøre er å gå fremover mot rettferdigheten. Da er det arabiske fredsinitiativet fra 2002. Hadde Netanyahu akseptert det, så tror jeg vi hadde fått en tostatsløsning og fred. Ja, hadde Hamas akseptert det, så hadde vi også... De har vært på gli. Men nå er vi i gang igjen. Du skal få det siste ordet. Er det noe du føler du ikke har fått sagt, som er viktig? Liksom? Jeg tror noe av det som er viktig sånn generelt, da. Ja. Jeg skal prøve å være kort, og det har jeg skrevet en del om i det siste. Mm. Det er hvordan vi møter hverandre og ulikheter i et mangfoldig samfunn. Og det er uansett hvilket fortegn man snakker om. Jeg mener at man snakker hele tiden om at ja, man må akseptere ditt og datt, man må støtte ditt og datt, man må delta på ditt og datt. Jeg tror at man må begynne med at det går en linje, ikke sant? Hvis det går en linje fra at man tolererer noe, og så er det maks, det er at man omfavner noe. Er du med? Mm. At man tolererer en eller annen form for ulikhet til at man omfavner det. Det er en måte de to ekstreme punktene, da vil jeg si. Tolerere synes jeg alle bør gjøre ulikheter, altså innenfor anstendighetens og lovens rammer. Det bør være et krav, synes jeg, at man skal tolerere en eller annen form for ulikhet. Og neste er aksept. Etter det kommer respektere. Etter det kommer støtte, omfavnelse og delta i ulikheten. Jeg tror at vi må være tydelige på hva vi mener
når vi sier at ulike grupper må akseptere, respektere, støtte, omfavne eller delta. Jeg tror man må være tydelig på at det vi skal kreve i Norge er at man tolererer hverandre. Og så er det fint at man både respekterer og aksepterer hverandre, synes jeg. Men man trenger ikke alltid å støtte en ulikhet, eller omfavne den, eller å delta i den. Og det gjelder for eksempel, la oss si at jeg har jo inntrykk av at du er veldig kritisk til islam. Men jeg har aldri oppfattet det slik at du ikke tolererer meg. Jeg er jo for religionsfrihet. Men du trenger ikke elske islam for det? Nei, og så tenker jeg jo sånn at, at jeg har også vært fascinert av islam. Mm. For å ta, når jeg leste jo veldig mye om det, sånn, hvis jeg skulle, jeg pleier å si at hvis jeg skulle vært, jeg fikk et eller annet sånn oppheng på Shia islam av en eller annen grunn. Ja, det er sikkert for at jeg liker underdoggen. men det, altså, også synes jeg hvis jeg skal si noe pent om islam, så er det jo det at jeg har en sånn, det er en sånn streng matematisk skjønnhet. Det er liksom, det finnes én Gud. Mm. Og det er, altså her har du... Monoteismen er sterk. Ja, monoteismen er veldig sterk. Mm. Og så er det også en... og så er det jo og som... Altså det er jo en sivilisasjon med masse bidrag. Og så er det vel da... For meg så blir det sånn, der vi, for meg blir det der hvor mye er av islamismen, eller sånn politisk islam, er egentlig islam. Mm. Og hvor og hvordan går det her møtet her? Og så tenker jeg at sånne møter kan bli veldig bra. Ja. Ikke sant? Altså det er altså kulturmøter er, det er sånne ting vokser frem. Mm. Ikke sant? Altså man plukker det beste, og så tenker jeg også at det er jeg synes også det er altså vi er for at firmaer skal konkurrere, men da må vi også være for at kulturer skal kunne konkurrere. Helt klart. Også tror jeg vi har mye å lære hverandre. Også tror jeg at problemet, og det var, jeg vet ikke om du har lest den romanen min Aftenlandet, men veldig mye det jeg skriver om der, er, altså det jeg lander på, er jeg har fått jo at grunnen til at Vesten er blitt islamkritisk da eller for, er fordi at Vesten er så svagt og der tror jeg vi er inne på noe av det som minner meg om om det er litt enn at folk som er, føler seg svake da kan bli slemme. Det tror jeg de kan gjøre i alle situasjoner. Der ligger faren, og så er jeg sånn, men så er jeg også den der at jeg er jo en konservativ fyr, altså konservativ sinnelag. Ja, altså det tror jeg nesten er medisinsk betinget, at man er, om man er liksom konservativ, og altså, liksom, man liker tradisjoner, og om man trives i det, så er det. Men jeg tror igjen, da, mitt poeng er, og det gjelder uansett, altså, for eksempel som muslimer, ikke sant, sånn som for eksempel Abid Raja noen ganger sier at nå må muslimer akseptere eller støtte ditt og datt. Hva mener man med det? Altså jeg mener at man må være klar over hvilke begreper man bruker. Ja. Fordi det er ikke slik at for at du skal respektere meg så må du be med meg, ikke sant? Du må ikke delta i det jeg driver med, ikke sant? Du må ikke feire id med meg for at du skal vise at du tolererer meg. Så jeg mener at vi må og det gjelder for muslimer andre veien også, ikke sant? Eller andre. Så her tror jeg man må ha respekt for at folk velger sin livsførsel. Man må ha toleranse for det. Man trenger ikke nødvendigvis å omfavne ulike livsførsel. Og så kan man til og med kritisere det. Altså, ja, men det er jo ikke lov lenger i Norge. Og der var det en interessant, han heter Ali Atai. Mm. Han er også på Daytona College i California, som er et veldig kjent islamsk lærested i Vesten. Ali Atai. Han sa at islam i Vesten er den siste festningen mot woke-ideologien, sa han. Det er den eneste festningen som står. Og jeg tror det er veldig interessant at han sier det. Ikke, hvis du sier det til Donald Trump, da har du gjort en... ja, han var jo ute og sanket stemmer blant muslimer i Michigan for noen dager siden. Så vi får se hvordan det går. Nei. Men det har vært en glede å snakke med deg. Ja. Takk i like måte. Det var veldig fint å være her, og veldig fin og ærlig samtale om alt. Ja. Tusen hjertelig takk for at du kom. Takk. Takk for meg. Hvis du liker denne podcasten, så kan du gi støtte til iNyheter enten ved en Vipps-overføring eller til bankkonto. Du ser nummeret våre på skjermen nå.
Ikke glem å abonnere på YouTube-kanalen vår og følge oss på X, Facebook og andre sosiale medier.